Grete Kausland en av våre mest folkekjære artister. Finn selv tok initiativet til å samle inn penger til en statue av sin barndomsveninne. Den skal stå utenfor kinoen I Horten. 800 000 kroner allerede samlet inn, og mer ble det da Gretes kjendisvenner sørget for en uforglemmelig minneforestilling. Mot gleder som hverdagen gir. Reiser jorden, kjenner seg fri. Vi sendt din ambassade I min kjassen av en dyr. Da holdes det flotte fester inne I vannet. Som bare betød noe for henne. Hun hadde et personlig forhold til alle sammen. Og veldig, ikke bare artistene som stod på scenen I dag, men også alle musikerne. Ikke sant? Mange av de gutter med innmusikken jo folk som har turnert med Dizzy Tunes, og som jo enda har jammet med på en jazzklubb eller et eller annet. Og hele forestillingen sånn musikalsk I forhold til repertoire og alt var jo veldig I henne sånn, så jeg tror hun ville synes dette her hadde vært helt topp. And the rivers to move all around me. Kommer liksom fullt av reke. Kommer fullt av rekeposer med penger. Jo, tusen takk, da gidder ikke jeg at jeg beder meg. Det kommer flere. Gjør det. Det helt sykt. Se her da, dette må du jo filme. Dette her også folka I denne byen her, som bare kaster pengene dine opp I rekeposer. Det ikke dårlig.